Hei, jeg heter Maria Thorsdottir, og jeg spiller på det norske landslaget. Min hverdag veldig aktiv, så derfor det viktig for meg å ha en god balanse. Jeg ofte på en del arrangement, både håndball og fotballarrangement, og der blir det solgt veldig mye varierende mat. Mye kage og sjokolade, brus, som veldig enkelt å kjøpe. Men når jeg var liten, så begynte min håndballklubb å selge oppskjert frukt, oppskjert grønnsaker, rundstykke med grønt på. Vi fikk mye kommentarer på foreldre om at hvor er kage og hvor er brusen. Så det anbefaler jeg de som driver med kiosk og foreldre. Skjær opp frukt, skjær opp grønnsaker, det er tipptopp.